folkens, og velkommen tilbake til en ny video. I dag skal jeg gjøre en video der rett og slett dere har plukket ut produktene mine. Måten jeg har gjort det på er rett og slett at jeg gikk på Instagram. På Instagramen min så hadde jeg en story hvor jeg la ut masse produkter, og så skulle dere rett og slett stemme på de produktene dere ville se meg bruke i dagens video. Det var utrolig gøy. Det er sånn, det ville jeg absolutt få gjort igjen, for det var skikkelig, skikkelig gøy, og gøy å se hva dere faktisk ville at jeg skulle bruke. Så nå har rett og slett dere bestemt, jeg har funnet fram produktene som har fått flest stemmer. Så hvis dere har lyst til å se hvordan denne looken her ender opp, så er det bare å fortsette og følge med videre. Til primer så sto det mellom 4 forskjellige primerer, og den som faktisk fikk flest stemmer, som jeg ble veldig sjokkert over, var faktisk denne fra Touch In Sol, og dette er da No Pore Blem Primer. Grunnen til å bli litt satt ut av at dere valgte denne her, var rett og slett på grunn av den er på en måte såpass vanskelig å få tag i. Så jeg tenkte at det var sikkert mange som heller ville se litt mer av de produktene som man faktisk får tag i her i Norge. Men, nei, tydeligvis ikke. Denne her fikk sånn desidert flest stemmer, så det var veldig kult å se. Det er nok muligens en av de beste primerene jeg har prøvd. Jeg bare synes den er så deilig på huden, og jeg synes faktisk at han fyller inn pore på en veldig fin måte, men at han er liksom... Nei, hvor? Nei. Hva skjedde her? Se her. Jeg har gått med denne hele dagen, så akkurat jeg skulle begynne å filme, så datte den ut etter. Da ble jo denne bare sånn skikkelig slapp. Men denne primeren her er virkelig supergod. Jeg anbefaler den virkelig. Jeg er skikkelig fornøyd med den, så det var gøy å se at dere ville at jeg skulle bruke den i dag. Til foundation stod det mellom 4 stykk. Det var ganske jevnt mellom Fenty Beauty sin Pro Filter Foundation og Wet n Wild sin Photo Focus. Det var veldig, veldig, veldig jevnt. Men det var til slutt Fenty Beauty sin som vant. Dette har vært en foundation jeg har vært utrolig fornøyd med i det siste. Jeg synes den er så fin. Han er ganske sånn... Det er en sånn matt, long-wearing foundation. Så det som jeg liker veldig, veldig godt med denne foundationen her, er at han sitter på veldig, veldig godt ut ved dagen. Dette er virkelig en som du kan stole på, denne foundationen her. Han liksom... Han svikter meg aldri da. Han passer liksom på en lang dag på jobb. Han passer hvis vi skal ut. Han passer... Det er liksom... Den ultimate foundationen, føler jeg da. Det som jeg jo liker godt med denne her, at den liksom faktisk er veldig tynn i konsistensen, og liksom legger seg veldig lett på huden og føles ikke heavy. Men jeg liker vel har full dekke enda, og ser ut som en liksom full coverage foundation. Takk for at jeg fikk bruke denne foundationen her i dag. Det var veldig gøy. I love it. Så concealeren dere valgte, den fikk jo desidert flest stemmer. Det var da Tarte sin Shape Tape. Denne her har jeg kun brukt i 1 eller 2 videoer før, fordi at jeg kjøpte den jo når jeg var i USA, og jeg har vært så fornøyd. Men denne concealeren her, jeg synes den er så dødsgod. Jeg bruker da fargen Light Medium. Jeg tar bare litt av den lyse her, som er Light Sand, og så bare for å highlighte bittelitt. Den bare blender seg så fint på huden. Jeg liker den skikkelig godt under øynene. Det er nok den fineste concealeren jeg har til under øynene, nesten. Han blir så, det liksom, han dekker så bra. Så det er ingen blåheader som skinner gjennom, men han legger seg så jevnt og fint. Og ja, jeg bruker den gigantiske Real Techniques-svampen. Jeg vet ikke om han er kommet til Norge enda. Det kan godt være at den her det. Jeg kjøpte i hvert fall denne her på Ulta i USA, og elsker denne her svampen. Det er så tilfredsstillende på en måte å se en så stor beauty-sponge. Så når det kom til konturstikk, så var det jo ganske mange som stemte på denne her, og det er da Benefit sin Hoola Quickie Contour Stick. Dette er faktisk en av mine favoritter. Eller det er nok min favoritt contour stick av alle jeg har. Jeg synes den er den beste. Jeg synes den er skikkelig, skikkelig fin. Hvis dere har hatt lyst på en contour stick, sjekk ut denne her. Den er så fin. Jeg tar bare en kost, og så tar jeg og blander ut. Så er det tid for pudder, og da stod det mellom 4 stykk. Og jeg trodde nok at det var flere som kanskje ville se meg bruke Hourglass-puddere eller Becca-puddere, siden det er ganske nye og liksom hippe akkurat nå. Men denne her fikk definitivt flest stemmer. Dette er Coty Airspun-pudder. Jeg ble jo ganske sjokk over at det var så mange som ville se denne her, fordi at denne her er jo bare et pudder jeg tror du nesten bare kan få tag i den i USA. Det kan være det helt feil. I don't know, men jeg tror i hvert fall ikke at det er lett å få tag i den her i Norge. Kanskje du kan kjøpe den på eBay eller noe sånt. Men det var så mange som ville se meg bruke dette pudderet, og det synes jeg var veldig gøy, for jeg har digget dette pudderet her så sykt i det siste. Just warning, det lukter helt sykt. Det lukter sånn en... Jeg husker Max Factor hadde et sånn løs pudder før, så det lukter akkurat likt. Det er skikkelig sånn en gammel damelukt. Men jeg har liksom ikke imot det. Jeg er ikke så veldig sånn sensitiv til lukter på produkter. Jeg synes egentlig bare det er litt gøy når det lukter noe. Så jeg har ikke noe imot denne lukten, selv om jeg kan tenke meg at det er noen som sikkert hadde hatt det. Jeg synes denne er så god
å bake med. Det ser alltid skikkelig fint ut. Det er veldig, veldig fin å svedde resten av ansiktet med. Og du får kjøpt det på Walmart i USA til sånn $5, tror jeg. Kanskje mindre, faktisk. I hvert fall veldig, veldig, veldig billig pudder, som jeg anbefaler. Veldig glad for at jeg fikk testet det. Skikkelig fornøyd. Så til bronzer, så var det faktisk min favoritt som ble valgt. Og det er da Butter Bronzer fra Physicians Formula. Denne her har jeg ikke brukt på så lenge, for jeg brukte opp min forrige Butter Bronzer når jeg var i USA. Og så kjøpte jeg en ny, men så var den på en måte bare i pakninger, for jeg tenkte jeg skulle spare den litt. Så dette er faktisk første gang jeg bruker den på sikkert 3-4 måneder. Åh, han lukter så godt, og det er bare en så nydelig farge. Jeg kjøpte faktisk en ny farge denne gangen. Jeg kjøpte fargen Bronzer denne gangen. Forrige gang så hadde jeg Light Bronzer, så jeg tenkte det var gøy. Det stod den som var litt mørkere, men helt ærlig synes jeg ikke denne var mørkere i det hele tatt. Jeg kunne ikke nesten si at den nesten ser lysere ut. Ok, så basically, om du kjøper light bronzer eller vanlig bronzer, det har ikke noe å si, for jeg synes i hvert fall ikke denne var noe mørkere enn den vanlige light bronzer som jeg hadde før. Nå har jeg fått en veldig fin bronzer, så blender seg ut veldig lett, lukter veldig, veldig godt, digg konsistens, nydelig farge, funker sykt bra. Så tenker jeg at vi begynner på øynene, for vi etterpå igjen skal gå inn med blush, highlight, settingspray og sånne ting. Og var det en ting det var veldig, veldig jevnt med, jeg tror dette var kanskje det som var det aller mest jevnt med, var øynskyggepalett. Det var så jevnt, og spesielt mellom Jaclyn Hill Morphe-palettet og Huda Beauty Desert Dusk. Det er de lå helt likt skikkelig lenge og liksom leder. Men til slutt så jeg at det var denne her som fikk flest stemmer. Dette er da Morphe sin The Jaclyn Hill Palette. Og det har jeg ikke brukt så mye på kanalen, men jeg er sykt, sykt glad i det. Jeg elsker dette palettet. Altså, folkens, bare sjekk det ut. Nydelig. Skikkelig nydelig. Så det tenker jeg å kose meg litt med i dag, og jeg tenker faktisk at jeg skal utfordre meg litt i dag, og kanskje bruke noen av fargene i palettet, for det har jeg ikke rørt fargene i palettet enda. Jeg har kun brukt de liksom varme fargene, så jeg tenker det blir gøy. Åh, det er så fint med palettet, så jeg gleder meg faktisk skikkelig til å bare sitte og legger meg med det. Så jeg tar og begynner med den fargen her i midten, som heter Made for Each Other. Og tar den på en stor fluffy kost, Inglot 6SS. Og legger den ganske løst i globallinja. Jeg tenker enten å gå for liksom turkis på under øynene her, som er veldig, veldig fint på sommeren. Men så har jeg jo litt lyst til å teste ut den blå twerk-fargen her. Den har jeg litt lyst til å teste ut, så vi får se hva det blir til. Så tenker jeg at jeg går inn med fargen som heter Butter. Med den fargen her. Jeg synes det var gøy å se på en måte hvilken type produkter dere ville at jeg skulle bruke. Det var faktisk skikkelig gøy. Det er noe jeg kunne gjort igjen. Ja, det ble ikke så utfordrende som jeg skulle trodde, for dere liksom valgte jo en del av produktene som jeg elsker. Men det var jo så gøy, for dere ville se det igjen produktene blir brukt, så da, here it is. Så går jeg inn med denne veldig fine brun fargen her, som heter, hva heter den? Buns. Jeg går bare egentlig inn med samme kost, men jeg bare gjør det litt mer presist og ikke drar det så høyt opp. Dette er på en måte sånn jeg starter nesten alle lukker, men jeg på en måte gradvis bygger meg opp. Så tror jeg at jeg tar litt av den mer rød fargen. Den som heter Hunts. Denne her fargen her. Fordi at jeg vil at det skal være litt sånn kontrast til den blå som jeg skal ha på lukket. Sånn at det blir veldig sånn, jeg tenker at det blir litt kult hvis det er litt sånn kontrast mot liksom det blå. Det er ingen tvil om at konsistensen og kvaliteten på den øynskyggen her er gode. Altså, det er nok kanskje mine favoritt øynskygger å jobbe med. Det er absolutt ingenting å klage på liksom. Jeg synes den her er bedre enn for eksempel Huda Beauty sin øynskygger. Jeg tar bare en ren blendingkost, og så bare blend litt over kanten. Nå tenkte jeg at vi skulle gå inn med den gøye fargen. Skikkelig spent. Den blå fargen her, jeg er så, hva skal jeg si, pussy når det gjelder sånne nye farger. Altså, blå og grønn og alle sånne type farger. Jeg blir jo helt stresset, for det er så ikke meg å bruke farger i lukka. Jeg skal begynne å gjøre litt mer. Så tenker jeg egentlig bare å blande de to brun fargene her, veldig, veldig mørke fargene. Chip og soda pop. Bare for å rett og slett legge de litt i den over gangen mellom det blå og det liksom oransje-røde, sånn at det ikke blir sånn hardkanter, det synes jeg ikke er noe fint. Og så jo mer lenger inn jeg kommer mot øyekorgen, igjen med litt av de lysere fargene som jeg brukte tidligere, bare for at det ikke skal bli for mørkt. Jeg tar litt av den Soda Pop, som er en av de mørkeste palettene, bare for å legge litt ekstra i ytterkantene her. Sånn, jeg synes det faktisk ble skikkelig gøy med det blå. Det er veldig kjent til bruksom, men jeg synes det faktisk ble sykt fint. Så tar jeg
den lyse fargen her i paletten, den som heter Beam, den er veldig fin. Tar litt av den lyseste highlight-fargen i palettet, legger litt under brynet, og så blender ut litt sånn at det ikke blir for hardt. Så har ikke dere gjort med å bestemme liksom maskara og sånn, men jeg tenkte det var litt kjedelig, og for hva heter det, så har jeg kontormaskara for tida. Så jeg går inn med maskara og vipped, jeg bruker Flutter Lashes sine Intoxicating og litt eyeliner, og så er vi tilbake med resten av ansiktet. Sånn, da har jeg fått på meg vippet, og jeg synes egentlig looken ble skikkelig kul, jeg elsker det blå på øynene, jeg synes det faktisk ble dritfint og kult, jeg bare love it. Men nå tenker jeg i hvert fall å gå videre til hud, og nå, eller at jeg har gjort huden, men jeg mangler litt sånn, hvordan skal jeg si, litt blush og highlight og sånne ting. Så blushen dere valgte at jeg skal bruke var da Milani sin Luminoso blush. Den har jeg ikke brukt på sykt lenge, men det er faktisk en av mine all time favoritter. Dette er min andre faktisk. Jeg brukte ikke opp hele forrige, men han ble ødelagt. Jeg har brukt sykt mye av det, så dette her er definitivt en veldig godt brukt blush i kolleksjonen min. Han er på en måte en litt sånn fin gløte seg, og en veldig fin farge. Og når det kom til highlight, så var det jo ganske overlegent at det var Anastasia sin Amorisi highlighter. Dere ville se, så nå skal jeg vise dere hvor fin den her faktisk er. Og nå skal jeg ta den på uten noe sånn spray eller noe sånne ting. Bare helt, ja, dere kan jo, jeg kan jo kanskje vise dere hvordan den ser ut. So pretty! Dette her må være en av de fineste highlighterne jeg noensinne har brukt. Fargen på den passer meg helt perfekt. Han blir liksom, han er aldri for mørk ever. Men han er liksom gull, så jeg tror nok at hvis du har mørk hud også, så kan denne her være veldig fin. Jeg har i hvert fall sett mange med mørkere hud ser skikkelig fine med den. Men det er bare en så sykt fin shine, og elsker på en måte kvaliteten og konsistensen. Og så til settingspray, så var det veldig gøy å se at det var så mange av dere som ville se meg bruke denne her. Dette er The Body Shop sin Mint Mattifying Face Mist. Veldig kult at dette her er da en settingspray fra The Body Shop. Og jeg tror dette her er kanskje den første make-up settingsprayen de har, så jeg synes det er veldig kult. Og jeg synes det var gøy å se at det var mange av dere som ville se om denne her funker bra, så jeg tenker bare vi kjører på. Veldig interessant lukt. Det er liksom aldri hatt en settingspray som lukter mint. Men den lukter faktisk veldig godt. Jeg er ikke så veldig glad i mint egentlig. Men akkurat denne lukter faktisk ganske godt. Denne skal jo være mattende. Så det er veldig vanskelig å si hvordan jeg synes at den er liksom før jeg har brukt den et par ganger og sånne ting. Men jeg likte veldig godt sprayen på den. Lukta var veldig, veldig god. Og jeg synes sminka ser veldig fin ut. Så veldig fornøyd med den så langt. Men den må jeg definitivt teste litt mer for å se hvordan jeg liker den. Nå er det siste vi har igjen, er da leppe. Og den som fikk flest stemmer var da Anastasia sin Pure Hollywood. Den er så fin, er veldig megfarge. Så jeg synes det var veldig gøy at dere ville at jeg skulle bruke den. For jeg trodde at folk kanskje alle ville se meg gå litt mer under komfortzonen enn min. Men tydeligvis, de fleste ville se denne fargen her. Jeg elsker denne fargen, så fin. Jeg tenker at jeg må gå inn med litt lip liner før jeg bruker den, for den er ganske lys. Så da går jeg inn med Kylie Cosmetics sin Dolce K lip liner. Og så er det tid på denne nydelige liko-lipstikken her fra Anastasia. Jeg synes den fargen er helt nydelig. Jeg tror nok dessverre ikke Anastasia er min absolutt favoritt konsistens når det kommer til liko-lipstikks, fordi at de er ganske tørre, men fargen er nydelig. Så som regel når jeg bruker denne her, så bruker jeg kanskje en gloss over, bare for å gjøre det litt mer komfortabelt. Sånn her ble da den ferdig sminket. Det var veldig gøy å se hvilke produkter dere ville at jeg skulle bruke. Det var faktisk skikkelig gøy. Og siden dere valgte liksom et av mine favorittpaletter sånn in general. Men jeg har ikke vist så mange tutorials med denne dette palettet uansett. Så synes jeg det var gøy å utfordre meg litt med noen av de fargene. Og jeg må si at jeg synes det ble dritkult. Den blå fargen er seriøst helt nydelig. Åh, digger det. Så jeg må bare si tusen takk for at dere så på videoen. Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Og så håper jeg at jeg ser dere i min neste video. Ha det bra!